forkjemper for World Skating i Norge. Her fikserer bak Hanger, en fantastisk World-arrangement i Horten. Så alle dere som ikke har fått målet, må skrive neste mai. Håper dere vet Horten. Her har dere klart å skaffe World Skating for hele Jørgen. Martin Ove smiler alltid når han skriter, for det vet han synes det bra, Martin. Fyr stedfisk. Det blir litt teknisk her, vel? Så det kjører jeg til.